Hei alle sammen, velkommen til en ny video her på denne YouTube-kanalen. Nå jeg på vei hjem. Jeg har vært i Oslo for å kjøpt, mye fint. Og ja, jeg er veldig fornøyd med det jeg har fått kjøpt. Og ja, hatt en fin tur til Oslo denne gangen også. Oslo, det er et sted jeg liker å være. Men spesielt da å handle da når jeg er der. Altså være der sånn det å være, altså å være der, det er greit nok det, altså. Men det er jo forhandlinga sin skyld, da. Det må jeg innrømme. Det er sånn det er, for jeg liker å handle. Eller shoppe, da, som det også heter. Så jeg var jo da på platekompaniet på Oslo City. Jeg skulle ha tak i en Michael Jackson-kalender for 2019. Og en ny dokumentar om Elvis som har kommet, men det fant jeg ikke. Men jeg fikk kjøpt noe annet, da. Så ja, må si at jeg er fornøyd med det jeg fikk kjøpt. Absolutt, altså. Det, ja. Det hender at jeg kjøper filmer jeg har fra før, da. Og med det så mener jeg å si at filmer som jeg har på DVD fra før, da, så hender det at jeg kjøper da de samme filmer på Blu-ray. Og det kan jo for noen, da, være rart, da. Men det er fordi at jeg vil jo helst ha dem på Blu-ray. Så det, ja da. Så det, ja, en veldig fin tur til Oslo denne gangen også. Takk til dere som ser denne videoen. Ha en fin dag videre. Vi snakkes. Ha det.